I Åfjorden så er vi kjempeheldige med at vi har et veldig vidt spekter av ressurser. Vi har jo alt fra ytterst ut på kysten der vi kan høste både fisk og tang og tare, og via et veldig sterkt landbruk i Åfjorden til langt oppe på høyfjellet der vi også har reinsdyr og masse beitedyr som går. Og det at vi etter hvert nå har et fagmiljø som blir bare mer og mer dyktig på å ta i bruk de lokale råvarene mest mulig, utvikle nye retter, og det å tenke litt kreativt og bruke det vi kjenner godt på en ny måte, det gjør at det er rom for fantastiske smaksopplevelser basert på de råvarene som vi har. Tanken er det at vi tar med oss den godfølelsen i Åfjorden og de gode råvarene og høykvalitetsmaten vi produserer i Åfjorden til matfestivalen og får med den gode stemningen på stand. Og det gjør at både vi og de som er våre besøkende får en kjempeopplevelse.